Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT Pedmook 2021. Ja, for nå er det faktisk mulig å begynne å studere modul 1 og modul 2 allerede. De har vi nemlig nettopp sluppet. Og her så kan du både studere og levere oppgaver. Forresten, jeg heter Magnus Noor. Og jeg heter Stine Brynhildsen, og vi er faglærerne i vårens IKT Pedmook. Utover desember så kommer vi til å stadig flere moduler. Vi kommer til å publisere det på forsida i Canvas, og så kommer vi til å fortelle dere det i Facebook-gruppa etter hvert som vi publiserer nye moduler klare for studering. For selv om det snart er jul, og selv om studiet ikke formelt starter før 11.1, så tenker vi at du allerede nå kan begynne å planlegge. Tar du en titt på forsida i Canvas, så ligger f.eks. semesterplanen der, som vil gi deg en oversikt over ulike innleveringsfrister og moduler. Og det er kjempelurt å så ligge i forkant. Og så vil jeg poengtere én ting til for du som akkurat har tatt IKT-MUK. IKT-MUK og IKT-PEDMUK er ikke det samme. Jeg vet at Mange likte hvordan det var å studere og ha det helt fleksibelt i IKT-MUK. Sånn er det ikke nødvendigvis i IKT-PedMuk. Her er det noen absolutte frister. og Da er det bare så lurt å ligge mer i forkant enn å hele tiden heseblesende komme etter. Mm. Og Hvis du ikke har tilgang til Canvas enda, så kan det være fordi du må inn og godkjenne studieplanen på studentweb. Og når du har godkjent den på studentweb, så kan det ta opptil en dag før du faktisk får tilgang til innholdet på Canvas. Og Selv om du allerede har tilgang på Canvas, så vil vi også oppfordre deg til å gå inn på studentweb og godkjenne studieplanen. Hvis du da har kommet deg inn i Canvas du har lyst til å begynne å studere modul 1 og modul 2, hvordan skal man egentlig gå fram for å få hjelp? Ja, og Da er det veldig viktig å poengtere at i et studium som du er med fra IKTMUK, som det er mulig å få hjelp hele tiden, så starter jo ikke dette studiet formelt før 11.1. Men vi tenker at du kan uansett, når du begynner, bruke teknisk veiledning. Teknisk veiledning går fra klokka 11 til klokka 1 fram til 18.12. Så vil vi jo også da eh, oppfordre deg til å melde deg inn i den nye Facebook-gruppa IKT-Pedmuk 2021. Du finner en lenke til den gruppa også på forsiden av Canvas. Og på skjermen akkurat nå. Og Og på skjermen. Eh, og I tillegg så kommer jo vi faglærere til å slenge innom litt eh, innimellom. Og du kan bruke da diskusjonsforumet i Canvas i tillegg. Så er det kanskje noen av dere som bare søkte på IKT-Muk i forhold til det fleksible opptaket i høst. Nå kan du søke om opptak til IKT-Pedmook på denne adressen. Bit.ly slash IKT-Pedmook opptak. Da går du bort til høyre, trykker på opptak, og så følger du bruksavvisningen deretter. Og så kan du søke om studieplass fram til 1.2. Men mitt tips er vær så tidlig ute som mulig, for dette studiet lønner det seg å komme i gang med ganske så kjapt. Vi gleder oss! Vi ses!